Hei på deg. Vet hvem jeg da? Du kjenner meg nok. Landeveinskrekk i antikvert Opel i 74 km i timen på Fiskemusletta. Pluss 3 på det ene øynet, minus 30 på det andre øyet. Bare vente på at du kommer bak i BMW skal forbi. Med BMW og solbriller og velfrisert bart kommer du bak meg med veddeløs fart. Jeg ser deg i speilet, jeg skjønner hva du vil, men vi skal nok bli to om å få det til. Du skal få se om du ypper deg med. Du trår på pedalen og legger deg ut og kommer opp på siden mi og tyner frem en tut. Jeg gir på litt skjær så du ikke kommer inn, for jeg vil så gjerne se svetten din. Du skal få svi hvis du kjører forbi. Du vrenger inn foran der så vidt du går klar av en sykkel og en møtende Jaguar. Men jeg legger meg i rumpa di så tett som jeg tør gå for å passe på at du gasser på. Du skal få se hvem du ypper deg med. 100 og 110, dette begynner riktig å bli trivelig. 130 og 140, det finnes ikke grenser for hva denne gutten tør. Du skal få svi, for nå kjører jeg forbi. Jeg trår gulvet flatt og fliser forbi, for hjernen er varmt og det er deilig å smi. Og når jeg ser det hvit i øya dine, gleder jeg meg til å fortelle deg at jeg er politimann i sivil. Politimann i sivil. Jeg mener, skjønner du, gutten min. Lurte deg godt her. Inntil siden av sagt og pent, sånn skal det være, ja. Vi ser vognkort og førerkort, takk. Fin som faen, spinner på første, spinner på annen. Med vrengte felger og radialdekk, liggen på veien som en histerklegg. Siden det gærent og bilen min, da blir jeg jagesint. Vi har super SS, rally GT, fastback, hard og sprint der. Vi sto på rødt lys og ventet på grønt. Faren min i baksetet været var skjønt. Jeg dro motoren opp i 8000, så fatten virkelig skulle bekjenne susen. Nå kjører penskleik, ubi surt, da ble jeg jagesint. For jeg har super SS, rally GT, fastback, hard og sprint der. Lyset skiftet fra rødt til gult, gassen i bånd og kløtsen ut. Vi spant fra Østmann til Kjellandsplass og sneier en trikk og et flyttelass. I grensen traff vi en politimann som datta igjen i Karl Johan. Han hylte og skrek og var så stygt, ikke rart at han var sint. Vi har super SS, rally GT, fastback, hard og sprint der. Der lå det en liten bru som var så smal at ingen vergen kunne møtes eller snu. Der kom det en dag en danske med skåda og campingvogn. Han punkterte midt på brua, og så var sirkuset i gang. For midt imot kom en lastebil fra Frydenlunds bryggeri, og bakfra kom det en stabbers trailer med stabbers pølseri. Og begge ville hjelpe til, men god dag ble fort god natt. For campingvogna var av polsk fabrikat, og reservehjulet var flatt. Så sto de der og klødde seg, og lurte på hva gjør vi nå. Mens køen vokste, og håpet sank, og kvelden kom sigende på. Da sa Frydenlund-sjåføren til stabbersjåføren, vi har jo både mat og øl. Så de åpna hver sin lastebil, så alle fikk forsyne seg selv. Og sommernatta var lys og lang, og det kom lastebil på lastebil med lass. Ferihus fra Moelven og stiftelser fra Loelven og speidere med luftmadrass. Det kom trailere med leketøy, dopapir og sengetøy, bleier og fruktsalat. Og alle som kom kjørende, de åpnet villig dørene, så folk fikk både klær og mat.